Jegerpodden, en podcast av og for jegere. Hjertelig velkommen til en helt ny episode av Jegerpodden. Ja, du har sett på et hotellrom på Lillestrøm og lager podcast I dag. Det gjør vi. Det nesten litt sånn vår tradisjon. Ja, det borte det. Det en hyggelig tradisjon det, for det vil jo si at det nærmer seg Camp Innmark. Yes, og det gjør det med stormskritt og... Og det tror vi skal bli klar I året, selv om det helt sikkert blir den hektiske tima I innspurten her. Ja, det tror jeg vi blir. Men vi lærer noe litt da, fra år til år. Ja, men, vi tunglært. Ikke utlært. Nei, vi tunglært, men noe ramler jo på plass, og jeg har ordet på farten I stund jo, egentlig rett etter at den nyeste episoden av Jegerpodden I førveka kom, som var en P3-episode, så slengte vi oss jo I bilen og kjørte Os. Ja. Og treffet et fullsatt samfunnshus der. Det gjorde vi. Det gjorde vi fullsatt de siste helgen. Ja, det høres jo, det høres kanskje hvis vi blir mer og mer som en Svein Jæger Hansen og drar på litt, men det faktisk sant. Det sant. Ja. Og det fryktelig artig. Ja, det kjempeartig. Og jo, så var det en helt fantastisk stemning og mye trivelige folk og gode tilbakemeldinger, så det var veldig, veldig trivelig. Og dagens opptak, eller dagens episode, jo faktisk en live podcast, det jo bare noen vekker gammel fra Alvdal. Ja. Med en kar som heter Simen Stegen, som noen I så mange kjenner, men også noen kanskje av Jegerpodden lyttere drar en kjensel på, for vi har hatt med han en episode tidligere også. Ja, det har vi. Det begynner å bli noen år siden, og det var også en P3-episode, så det ikke riktig like mange som har hørt den som de øvrige episoderne av Jegerpodden. Nei, og det I hvert fall litt samme innholdet. Det er helt sikkert. Det helt sikkert det har skjedd ting I hans jegerliv fra da også. Så det blir jo litt musikk med en Magnus, og en Simen drar på noen gode historier også, så det skal være litt for en kvart makt her, tror jeg. Absolutt. Og spesielt hvis den litt interessert I skadefelling og ulv spesielt, og ikke minst reinsjakt, så jo det to ting som en Simen bruker mye til energi på. Mm. Så, men apropos Camp Finnmark, så vet vi jo det at det ikke alle som hører på Jegerpodden som skal hit I helga, eller som har mulighet til anledning til det nå. Dessverre. Men, ja, dessverre, for at det fylles opp I hallen med mye artig å se på. Og apropos liveshow, så skal vi ha det på lørdagskvelden. Der det bare noen få, når du ut på lufta, ikke sikkert det noen I billetter igjen heller. Nei. Så det jo helt utrolig. Men jeg tenkte at jeg skulle... Sleng på det, men det lengst vi har nevnt noe om det egentlig I Jegerpodden, og at vi skal jo ikke lage Camp Innmark, det kan vi ikke ta på oss. Nei. Men vi skal være med I lag med Snåsa Jegerfisk og Snåsa Idrettslag og lag Snåsa Game Fair. Ja. 28. til 30. juni til sommeren. Og det, for noen av Jegerpodden lytter av, så jo det nærmere enn Camp Innmark, for noen det lenger unna. Mm. Sånn jo bare landet. Sånn jo bare landet. Men det I hvert fall så at vi håper at veldig mange har lyst til å ta turen dit. Det I hvert fall, sånn som programmet ser ut nå, så det mye artig å få med seg. Ja. Og du kan jo bare velge å være der som gjest og høre og se på mye fine utstillere, men du kan jo delta på festkonkurranse, yes. Og du kan... Ta den litt ned på kveldstid, hvis du vil det. Ja, men jeg tror det kan bli en stor en for noen også. Vi skal ha et helsikkerhetstid på kveldstid. Vi har jo allerede nevnt at vi har boket Staceman. Ja. Til lørdagskvelden. Han var jo da fylt spektrum, men ikke jeg så her, så forhåper han kan ta med seg noen til dem til Snåsa. Ja, det får vi tro. Ja. Og så det som du inn på, det blir jo skyteshow, og det blir FMX og BMX, og hva ikke det for noe alt. Ja. Så det skal være noe for en kvar smak, og billettene allerede lagt ut, så det går an å sikre seg ekstra god pris på festivalpass as we speak. Og sammen med, hvis det sikkert noen som hører på Jegerpodden som har en mulighet, eller har en tanke om å være utstiller også. Ja, det er jo... Det åpner for det også nå. Ja, det åpner for det også, og det jo åpent for alt innenfor jakt og feske og friluftsliv og landbruk og skog og ja, alt som er bøgda til, nærmest. Ja. Ja. Så der er vi absolutt mottagelige, så der kan du finne mer informasjon både om billetter og om program etter hvert og utstillere på Snasa. gf.no. Yes. Der, og vi skal helt sikkert snakke mer om sånn som GF-fair, det jo noe vi bruker mye av livet vårt på, og kommer til å gjøre I de månedene vi har fremme oss da. Men vi har jo ikke vunnet å hverken jakta eller
tenkt så mye jakt i og med at vi stort sett har kjørt rundt i Hilux og laget podcast og forberedt oss til Camp Finnmark siste dagene, så vi trenger ikke å gjøre denne praten her noe lenger, at vi kan sette over til en Simen. Det gjør vi. Rapporten, det kan hende at enkelte har vært borte i låta før. Kan vi få en liten handsopprekning på det? Ja, det henger her. Ok, så det betyr at hvis jeg sier vi har skutt i, så svarer de... Ja, det var spredt. Spredt og forsiktig. Men vi prøver en gang til. Vi har skutt i. Vi har skutt i. Ja, den er greit. Den er akseptabel. Jeg vet hva luftet sånn. Vi øver ikke mer på det. Da vet vi hva vi skal gjøre om. Fangstrapporten. Jeg ble invitert på jakt med jegerpoddens mail. Ta gjerne med deg gitaren vi trenger når vi kan breng. På bålet, det sa de da. Jeg mente å ha erfaring, jeg har skutt i føggel før. Da holdt de opp en fangstrapport og sa vi har skutt i rådyr, pungdyr, nabdyr, steppesebra, bison på den franske riviera. Oter, ilder, mink og mår. Sisten var tynn og blå som en isfår. Ræv og en grevling som oss hund. Bakom huset den jens. Vær på bunn. Vilsvin, marsvin, kanin og hjort. Laks og laka, makrel og mort. Men denne var fesking, det sa jeg du. Tror jeg de snakket opp fort. Nå nei du, fesken var akkurat sendt. Og vi skal ut fort. Er dere klar? Ja. Vi hisket i. Vi hisket i. Vi hisket i. Vi hisket i. Tæven søkker ikke av dyr i døtt i. Vi hisket i ein. En ståre, høgård, horå, herring og haj. På en jaktri yogasamling på Hawaii. Markatt, handkatt, grakatt og bok. Og havørn, men det kan ikke se om i 20-stedet ok. I april i fjor skaut vi Øllevjerg, som resulterte i viltnevnas lederverv. Måke, kråke, trast og gås. Koala, krokodil og albatross. Men den var fredag, dem er ikke da, hva? Jo, men den var før i Facebook, og det var andre tider da. Ja, vi hisket i. Vi hisket i. Vi hisket i. Tæven søkk ikke av dyr i døtt i. Vi hisket i ein. Jeg har vært sett av noen tøgg, og jeg har mål om å fordøy. Ja, de vet. Jeg som ikke har lagt det noe mye annet. Jeg er jo annet gammel røy. Det var da voldsomt rapporteres alt det der. Ja, dette var bare fremsiden. Skal vi se på baksiden? Jo, hen står det faktisk fler. Og vi nevner bæver, bøffel, bjønn og elg. Etter ikke å skjette fra en karavelfelg, som først har gått igjennom en Toyota Hilux. Og streipa en sprek og arrin pamstruts. Gaupe, gnu, hakkespett og sel. Galke, patte, panter og delt. Og en tiur vi ment mot våre fasan. Vi skaute som rørte seg. Ja, det var det som var planen. Men nå har vi kommet oss. Ja, nå jakter vi så støkt. For nå har vi gjengen i... Er noen som vet hvem vi har med på laget? Noe av det samme. Så nå lager vi med luft og sekte. Ja da. Vi hisket i. Vi hisket i. Vi hisket i. Vi hisket i. Tæven søkker kadir i døtt i. Ja, vi hisket i. Ja, vi hisket i. Igjen har jeg sett han og spekulerer, og jeg tenker sånn, det må da mangle noe her. Hva med ulven som river både rein og sau, og lett det ligge og pinas før det får dau? Hva gjør de med sånt et dyreplageri? Nei, staten synes de er i utfordring, og lett å gjøre noe som helst. Egentlig med de. Og jeg så de skjøter ikke ulv om de skjer, som jeg forstår. Du på styr, da blir jo bøter og kanskje fengsel. Ja, jeg har gjort det flere år. For det er straffbart og store synd, det... Hvis du skjøt ulv... Ja. Og så forteller folk om det...
Vi hisketi. Vi hisketi. Vi hisketi. Vi hisketi. Dæven søkke kadir i dette. Men vi hisketi av siste gang. Vi hisketi. Vi hisketi. Vi hisketi. Vi hisketi av. Dæven søkke kadir i dette. Men vi hisketi alt. Oi! Jeg har det over lysbeholdningen bak, kanskje. Tusen takk. Magnus, som sagt, vi har gjort mye lag etter hvert. Vi startet med at korona kom, og vi skulle egentlig ut og gjøre sånn som mer ting. Så du skulle jo fortsette med spilling, som sagt. Og så ble det jo blåst opp og alt sånt, så vi måtte gjøre litt livestreams. Ja, det stemmer. Og da kom det jo oss for å høre i løpet av første kvelden at du jakta ut. Det var helt uforståelig for to namdalinger som kaller seg Jegerpodden å ta inn over seg. Må jeg vel si at jeg da kunne love fra 1. januar til 31. desember uten å være på jakt. Ubegripelig. Og da jeg da også fortalte at jo, jeg har tatt jegerprøven da jeg var 17, så var det enda verre. Ja. Katastrof. Ja. Men da var det da, det spiret frem en liten idé. Dere har gått og grublet på egentlig konseptet i lang tid, og ville komme den litt sånn forgubbende og forkvinnende rekrutteringen, eller manglende rekrutteringen, ja, forgubbingen av jegerstand i Norge til livs. Og satt mer på å få eller og erfarne jegere til å ta med seg en ferskis. Mm. Og da var jo jeg ferskis-alibi, ganske enkelt. Det klarte du godt. Ja, det var. Jeg trengte ikke være skuespiller for å få til det. Det var en rolle du fikk det. Ja. Så da tok de guttene hen med meg på jakt høsten i 2020. Vi laget en rekrutteringsserie som heter For ta med deg en, som da var myntet på akkurat det. Få erfarne til å ta med seg en gypling ut. Det synes vi var så artig å gjøre at vi valgte å fortsette og satsa på en ny serie. Fikk med oss en kokk fra Nordland som heter Sven Jæger Hansen. Han er jo ikke en i dag. Nei, men, det litt godt også. Ja, det litt, det bedre å høre av. Så har vi selvsagt sammen. Ja. Nei, altså, da laget vi en serie som heter For Jægertoner, og det har gått en par sesonger, og sesong 3 kommer nå. Yes. Så det er vi stolt av. Det gleder vi oss på. Hva sier jeg? Men du, vi skal kanskje ha en låt også, før vi tar opp kveldens gjest. Men hvordan er forholdet til Alvdal og Magnus Heskeren? Jo, i likhet med dere så er jeg jo rett som er at den kjører gjennom Alvdal. Ja. Og vi har jo vært heldige, fått lov til å stoppe henne en par ganger også. Og jeg vet jo, når vi først er hen på Søberg, så vet jeg jo det at det snakkes i musikkbransjen om at scenen på Søberg er hyllig for å ha kredible og flotte artister. Så hva det som har skjedd akkurat i kveld, jeg ikke helt sikker på. Men det er jo det er en ære å få lov til å stå hen i lag med podden og full sal også, det må jeg bare si. Men spent på hvordan det utarter seg. Mm. Det blir jo en happening når showet er ferdig nå. Ja. Og hvordan alvdalingene oppfører seg med full tappekran. Det vil vise seg. Eller hvordan tappekranen er tom. Ja, det er vær. Frem til at det er tom. Ja. Men som du sa i sted, dere har hyllet på med podden en 5-6 år og 3 år på hele tid. Jeg sa opp min gamle fastjobb i 2014. Jeg går imot mitt 10. år nå som musiker på heltid. I november så ble det jubileum. Og jeg jobbet på en tørrmelksfabrikk på Levanger. Det skulle du fortsette med, for nå har vi sett tørrmelk. Det var akkurat så tørt som det høres ut. Men det var en fin og flott jobb, altså absolutt ikke trivelige folk og grei i lønn, og jeg har hus og hjem og betalt, så det var ikke bare å sats og seie opp en trygg jobb for å satse på en kassegitaren, som egentlig er en nok så usikker jobb. Da. Det er jo forsamlinger og folk og dok egentlig som bestemmer om jeg har inntekt eller ikke, som kan være i usikkerhet. Men jeg sa det til meg selv i november 2014 at jeg vil heller love i en usikker frihet enn å slummer i en fengslandes trygghet som jeg følte at den fabrikken var. Og det setningen ble med meg til at jeg skulle gi ut en plat i 2021,
Og da ga jeg meg selv en liten hjemmelekse, og det var å prøve å putte så mye som mulig av den intensjonen og det virket mitt inn i en låt, og prøve å klare det på under ett minutt. Og det følte jeg selv er klart, de skal få høre låta nå, og den heter Felikvisa mi. Og den titelen har jeg egentlig stjulet da, fra en gammel vis fra Otto Nilsen, hvis noen husker på han. Men henne er altså Felikvisa mi, ikke hans. Og det sånn. Likvisa mi vart det gjør lite lånt Ei vise for dere som vil leve Jeg usikker frihet å stå imot Og ikke gå på tå her For dere som tar egne valg om dagen Og følger en selvstendig livsstil i stand For slummer i fengslandes trygghet Som trygghets narkoman Så søng ei låt, og den sønges åt deg Som følger ditt hjerte, precis som meg Og ikke en linjær strøm Men går mot din egen drøm Det skal være 52 sekunder Prøv Bra! Tusen takk, og det var fint Det blir mer musikk og litt show etter kvart der, men vi skal ha litt jaktprat, som sagt, det er jo det vi driver med jegerpodden, så jeg synes at salen skal gi en kjempeapplaus til kveldens gjest, Simen Stegen. Hvis du vil ta gitaren og spille litt først, så skal du slags lov til det. Nei, jeg tror vi står over det. Så jeg er selvsagt urettferdig at du fikk cola, men jeg vet at du skal ut og kjøre bil, så tidlig at... Ja, vi får ta cola fram, det trenger vi ikke å si noe om, det kommer fra. Hvis det noen i salen, Simen, eller noen som hører på podcast som ikke kjenner deg og ikke vet hvem du du kan få start der og fortelle litt hvem du for noen. Ja, jeg kunne jo ha dratt i ordentlig skrøne, men det noen som kjenner meg, så jeg tørs det ikke det. Så jeg må være ærlig, jeg Elvdøl, oppvøkst her, så hadde en alvorlig, var jo ute og reste jeg jo før jeg bosette meg her, at jeg bodde i Lonåsen. Ja. Var der i 5 år. Men da flyttet jeg tilbake, da. Da var jeg hjemflytter, så da var jeg lei av det urbane Lonåsen. Så nå driver jeg et tømrerfirma sammen med to andre, så ellers så, ja, to voksne unger, bo i Måna. Ja. Da vet du at jakta, friluftslivet, står sterkt i ditt liv også, Simen, hvis vi startet helt... På scratch, kanskje sagt, hvor startet interessen, jaktinteressen da? Nei, jeg var nok litt eldre før jeg startet, mot mange andre. Fatteren var ivrig rensjeger og elgjeger. Til hans fortvilelse så var jeg vel litt... Jeg ville ikke være med så mye når jeg var liten. Nei, hva var det du gjorde med deg? Kleder jeg meg? Ja. Nei, mest farstykker, tror jeg. Så nei, ja, det var det. Men jaktinteressen kom litt senere. Så det var liksom når vi gikk på Storstein, på landbruksskolen her. Så var det noen engeldøler som gikk der, som ble godt kjent med. Så de var superivrige, ja. Så det var egentlig de som gjorde at jeg ble bitt, da. Men da, etter det, så måtte jeg jo ta at de årene jeg hadde ikke hadde jakt, da. Ja. Så jeg har vært over snittet lenge, da. Så, ja. Men første vilt du fikk tak i, eller skaut? Husker du det? Ja, det var ikke noe godt treffpunkt. Nei. det er noe du skal fortelle om? Nei. Nei, ok. Det var med Engerdøren, da, var det. Så Engerdøren har jo såpass mye på, så de sier nok ikke noe heller. Men nei, det var rådyr. Ja. Så vi var veldig ivrig rådyrjeger da, oppgjørende om å ha småhund selv, drever. Så ja, det har gått mye rådyrjakt og hjortjakt, var vel der jeg startet med. Så kom rensjakta, så etter det så rensjakta, det er liksom jakta mi da. Ja, så det er liksom det som markerer starten på jaktåret i, nå er rensjakta, eller fortsatt litt bokjakt og sånt, eller? Nei, bokjakt har jeg ikke. Rådyr for meg er hundejakt, da. Ja. Men ellers så er det rensjakt da, som er starten for så vidt, bortsett fra skadefelling på sommeren, så, men det er litt annet enn jakt.
så det rensjakt som hovedsettet vårt, ja. Ja. Men det fortsatt, da rensjakt, og så jakter du elg og sånt, eller? Ja, det noe ren og elg og hjort, og så en del rovdyr, da, ja. Hørte. Men da det store rovdyrene i dyrtene, så det ræv og mår og sånt, ikke noe? Nei, jeg har vært med på en del, da. Jeg jo en veldig dårlig haglskyter, ja. Så, men jeg jævel til å skyte på hijakt, vet du, så har jeg bestandig rifle. Så jeg har hendene til jeg slumpet til, da. Når alle andre har bommet med hagler, da klinker jeg til, liksom. En gang iblant. Så, men nei, jeg ikke noe... Jeg vel... Ikke veldig ivrig revjeger mot jeg var der. Jeg har åte så jeg jakter litt på åting på seteren, eller så jeg meg en gang iblant med ryssen som jeg sier, som voksen, godt voksen dem også. Men det jo... Jeg vet jo at det flust av gode revjegere i Avdalen, så det ikke noe... Det men det jo ikke mange dårlige også, altså. Og så blir det, og det blir dokumentert på film hver gang. Ja, og litt nysgjerrig når vi har med oss gjester da, for å høre hva som står i våpenskapet. Hva finner vi i våpenskapet den siden? Vet du, jeg jævlig usikker på selv, for at jeg så lite interessert i våpen. Ja. Så... Du bruker å ta noe ut og er inne med noe. Ja, det gjør det. Ja, jeg kan ta den. Så, Terje, hva jeg har for noe våpen? Nei, jeg er riflejeger. Nei, så jeg han Sako 3006. Ja. Og før da hadde jeg en Remington 36, så står der det nå. Ja. Ja. Det også har jeg hagle, det jeg veldig usikker på. Vil helt ikke bekjenne, altså, at det finnes. Så har jeg faktisk investert i ny børs nå, da jeg har gjort. Ja. Takk, Terje. Så, men ellers er jeg er lite interessert i våpen, da. Men det må virke. Ja. Ja. Jeg synes det greit å bruke samme våpen til alt det, egentlig. Ja, selvfølgelig. Hvis vi begynner på toppen, så er det sånn at vi har forrige å snoka litt på Facebook, og funnet masse forskjellige bilder. Det skal sies at det albumene til Simon på Facebook, de er ganske fyldige. Ja, det mye artig å finne her, så da gikk vi inn der, så har vi funnet forskjellige bilder, også, som vi synes ser spennende ut, og så tenkte vi etter hvert at vi skal få høre historien bak de bildene, da. Det som vi har lagt som plan for deg I kveld siden, så har vi satt på at det går sånn noenlunde. Men du sa, du nevnte jo reinsjakta, at det liksom den store jakta for deg. Det klart, da bor den jo midt i Smørøyen når den bor I Agdal, som reinsjager. Ja, absolutt. Her har du, ja, du har reinsterreng uansett hvor du, hvilken retning du går, stort sett. Mm. Har jo tamren I Rendalen, da. Det ikke det, Linda? Nei, ja. Det er jo Rendalen I øst som har renstammen, og så har vi jo Sørenkletten, ja. Som ganske unik. Så har vi jo Rondane, Knutsø, Forelogna, Snøeta. Ja, vi bor midt I Smørøy for rensjakt. Ja. Så vet at du har prøvd deg enda lenger vest, mot Breheimen og Lesja og... Ja, skal jeg jo innrømme at det rensjakt, all slags rensjakt bra, men når storbokene begynner å dra seg mot brunst, da det noe helt eget med den bokjakta på ren. Da. Ja. Så jeg har prøvd litt på forskjellige steller. Mm. Så vi har jo vært ja, både på Lesja og Sjåk, og vi startet I Luster faktisk I høst. Ja. Hvis jeg spør deg om første ren du skjøt selv, da. Kjenner du på det? Ja, det var faktisk foreloggende. Da bodde jeg jo faktisk I Lånåsen da. Ja. Trekning I kommunen, en stor bok. Simen sender inn en søknad. Det innsatt? Rett på, vet du. Stor bok, det jo veldig bra for, I Tynset kommune. At du får, I foreloggende jo kjent for dyrjakt. Ja. Kommunen har jo I hvert fall den gang, nå jeg usikker da, men den gang hadde de veldig bra priser ja. Så det var jo levelig det, og jeg drev noe gardsbruk, så jeg hadde ikke så god tid Nei. Ikke var jeg så kjent heller, så jeg surret jo litt rundt da så hadde jeg med meg en eldre elvdor der da, som skulle være med så vi surret ned veien, og fikk vi så en bok da
den første storboken jeg så det liksom. Ja. Så tenkte jeg, ja. Og vi gikk jo dit, og han stilte seg inn, og han, vi sto og kikket det hver vår retning, for han fant jo gaten. Så plutselig snur jeg meg, så kommer han jo rett bak oss. Ja. Så jeg prøvde jo å rope at Bjørnar at han skulle legge seg, eller gjemme seg da. Men det skjønte han jo ikke da. Så jeg la mine. Jeg skjøt den boken på 5 meters hold, mens Bjørnar sto med og kiklet 0,5 meter bak meg. Og han skvatt, for å si det sånn. Det var før lyddemperen kom. Og det var faktisk en, det er det største ren jeg har skøttet. Jeg var ikke så interessert i gevirmåling og sånn den gangen da. Det skulle jeg jo ha vært, for det var jo årets gevir, han som skjøt med 100 poeng under meg samme dagen. Så da gikk jeg glipp til å gi børse. Da kunne jeg sikkert ha fått min nye børse. Så det var 985 poeng og sånt, tror jeg. Ja, den var skikkelig bra bok, den artig, så den har jeg enda. Så den et godt minne. Det var sikkert da storbokjakta klinket til. Han våkna, han står og kikker kikkert. Ja, han skvatt ganske bra. Det får vi se. Hvis vi begynner å se på litt bilder vi har hittet inn, så kan vi starte med en der du kan se på her først. Men her ser det ut som en ordentlig en vellykket dag eller en plass. Ja, det håper jeg, som du har lagt ut det bildet på Facebook, så håper jeg at det blir greit bra som også. Jeg mener dette var vår stereo i Frøst, ikke? Ja, vi sier det, det ingen andre som kjenner dem uansett. Dette fra Sjåk, eller vi skjøt dem i Lom da. Ja. Vi måtte jo prøve å finne oss noen kjent folk, så vi måtte jo begynne å sjekke om vi skulle bortover der og jakte. Og vi visste at det var noen veier som var ødelagt på rundt på Flom. Ja. Så det var vanskelig å komme inn i gode områder, og det er jo ikke akkurat noen lettvinte områder bortover der da. Nei. Så da ble vi kjent via, da. Jeg husker ikke hvem det var eller lenger forresten. Men i hvert fall så sa han at vi måtte reise til Lom, for der var det noen boker da. Så vi kjørte faktisk til Luster da, så opp i fjellet derfra, så gikk vi over til Lom. Så vi var store områder, mye sten og mye gnagsår ble det faktisk, men vi skjøt sent om kvelden. Så vi kom inn tilbake til bilen, den var stappmørt. Så kjørte vi rundt inn i Bøverdalen og gikk opp hatt der og hentet slakt av dagen etterpå. Ja. Så det var vanvittige områder. For det var din og Terje sin, sa du? Ja. Hvem som fikk den største? Ja, den, vi har bestandig en sånn veldig enkel regel. Det den som ser ren først, som får skyte først. Ja. Denne gangen var jeg som så først, faktisk. Det var for sikkert fordi Tommy ikke var med, for det bestandig han som ser dem først. Men denne gangen så var jeg som sånn. Så var det 6 bukker, og vi begynte å være tje da, så vi kom bort, og så ble vi litt skuffet, for det var liksom ikke, ja, vi hadde hoppet på litt større karrier, men så var det den største, var sånn, jeg sa, nei, den kan jeg skyte. Og sånn, Terje, ja, jeg skal da skal jeg skyte også, når skyter den ved siden to. Så da lykkes vi da, så det var jo bra. Mm. Hvis vi fortsetter bortover her, så er det flere reinsbukker her inntil. Ja, her er vi vel i hjemmeområdet, tror jeg, fra høst. Hadde med oss en østerrikere. Dette er bok, vi skjøt 2 storboker på en dag. Ja. Dem fra Østerrike. Mm. Og det er full klaff. Ja, du var med deg som gjestejager, skal jeg si. Ja, det var to jeg ble kjent med, som fikk i ordentlig noe rensjakt av dem. Mm. Så vi var jo bortover der og jakta i høst. Ja. Så dette var bok nummer 2, en sånn pen bok der vi er i Sørenkletten. Ja. Ikke mangler det siste, men veldig bra bok. Han var veldig, veldig fornøyd i 2 jegerne. Vanvittig bra dag i fjellet. Ja, hvordan østerrikerne, de er jo vant til å gå i fjellet, østerrikerne, tror du ikke? Ja, de var ekte jegere, det var det. Det var egentlig litt komisk, for i fjor fikk jeg plutselig melding på Facebook til igjen. Så tenkte jeg at det er noe spam, så jeg slettet den. Så fikk jeg for tredje gang, så tenkte jeg å åpne den meldingen og se. Da. Ja. Og lurte på om jeg hadde noe rensjakt, jeg var veldig interessert i det. Så kunne vi bytte mot Afrika-jakt, så sa jeg nei, det er jeg ikke interessert i. Nei. Men så kunne vi bytte mot noe gems-jakt i Østerrike. Så tenkte jeg at det ble jo veldig interessant. Så begynte vi å sjekke litt, da. Så begynte vi å utveksle litt, så ble vi jo enige om dette. Da. Så det ble jo veldig bra, det var. Vi var vel litt heldige, vi også, for de var veldig, veldig interesserte jegere. De var litt mer utstyrsfrikere, så de
skulle jo vite hva som klær de skal ha på seg alt, liksom. Vi så ikke helt poeng I det. men vi har vært noe igjen I år, de kom her og bodde her I litt av uke, så vi skjøt første dagen, to store boker, brukte vi hest og form uttatt dagen etterpå. Så de var meget fornøyd da. De sa det dem at de har mye vildmark I Østerrike, men at det går an å komme en stand uten å se I vindmølle, en kraftledning, en vei, noen ting, det finnes ikke I Østerrike. Nei. Altså man sa, du går opp I en fjelltopp, og så har du en by på ene siden, en by på andre siden. Det du har ikke vildmark. Det ikke sammenhengende vildmark. Så den må vi ta vare på. Mm. Hva var det? Men det, så, det ikke bare å... Jeg var jo på en jakt her innom I dag, men som jeg har forstått det, så ser det ut sånn at det bare å komme og hente et par storboker. Det klaffer jo ganske bra når du har med restejegere, og så begge får skjøtt seg en korsing bok, da. Ja, i høst så var det ekstremt dårlig. Det var tåke og dårlig vær og feil vind. Ja. Og flokket seg veldig tidlig I Sørengletten. Det har de aldri gjort før. Så I år var det jo liksom en stor flokk på 500 dyr, og en stamme på 750-900, liksom. Ja. Så, nesten alt det samme deg, egentlig. Ja. Da blir det ikke så enkelt å komme inn på her, da. Nei, og en del små områder, da. Det jo privat områder I Sørengletten. Ja. Så det mindre områder å jakte på for mange, da. Så vi var litt heldige med disse. Var jo på... Jeg må vel skryte at det var på renderen, da. For dette har vært skøttet på hans, da. Ja. Helt på grensa mot Arler, da, for å si det sånn. Men da fikk du, kom dere liksom lett til dem da, så skodd og regn og sånne? Nei, vi var utrolig heldige med hvor de hadde lagt seg, og hvor vi lå jo lenge på, litt for langt hold på en vi lå og sikte på, med en sånn dårlig bok, ja. Men vi var til enige med å skulle skytte den. Så snek jeg meg litt til og krøp litt til siden og fikk se en vanvittig fin han da. Ja. Så fikk vi den, og så ble jeg en natt med han som skjøt først. Mhm. Tok vi med en andre og sprang rundt et fjell, da. For å møte opp flokken igjen, liksom? Ja, da kom vi rundt, så vi tok short cut på dem. Ja. Så helt utrolig nok, så kom vi rett innpå på direkten, så vi skjøt en til, og da kunne vi ha skjøt en til for det, liksom. Så ja. Jeg har nesten aldri opplevd maken på en sånn oppførsel på ren der. Nei. Så at Østerrikeren tenker at det reinsjakt det Ja, dritenkelt. Han har vært verden rundt og jakte, men dette var lettest han hadde gjort. Naja, det var ganske krevende før de kom dit. Da. Vi må henge på Stormond, så da måtte vi over I elv og litt diverse. Så. Ja, det var det. Det var krevende og bra jakt. Det flere bokt her, da. Ja, dette vel, jeg tror vi til I Sjåkatt, faktisk. Ja, det så vi I sted. Ja, det det. Hjertet av finkaps. Ja, der jeger på den, ja. Jeg synes det var så gjengående, vi satt og kikket gjennom bildene litt her, så sa vi, det var en stor og fin bok, og flere bilder, og så sa ja, det var lett å fant å se stor ut på bildene, sa vi. Ja, ren er det letteste å jukse på bilder. Så, nei da, det mangler jo litt brudstfjøler og sånt, så noen poengbok det ikke. Nei. Men en bra jakt var det. Det det som betyr noe. Ja, ja. Absolutt. Det noe utkjøring? Det utkjøring. Her I Jærdal Vestfjellet, to bukker. Ja. Det en strikkjakt der, eller andre jakt? Nei, den litt eldre. To år siden, tror jeg. To eller tre. Hvor vanlig det at man kjører ut rein med hest? Nei, det blir mer og mer vanlig hvor eldre du blir, tror jeg. Okay. Når du har bært nok ren, så når du kjenner det, det som så fint, nå det morsomt å skyte kalv, og så det morsomt å skyte storbok, for da kan du ta hest dagen etterpå. Det to dager I år jeg liker hest, og det på rensjakt da. Men så det haugpørsel en gang I uka. Men kjenner du på jakthistoria bak der, to bokene? Ja, det sånn standardjakt dette også. Vi var litt på herdene, her plutselig sa. Ren var på trekk. Jeg og en kompis, Tommy tror jeg, som var med. Vi kom og fikk se, da var jo selvsagt Tommy som så Ren først. For da var jo han med. Så da var vi jo... det var I hvert fall lange avstander da. Så da måtte springe langt og langt, her plutselig sa. Så vi kom helt I bakkant på flokken mens den var på trekk da. Ja. Så vi fikk noe lurt inn de to siste bokene som gikk der, så det var ikke noe mye sortering der eller den gangen da, men det ble, ja,
vi hadde i hvert fall sprunget mye lenger enn vi trodde, for vi skulle begynne å finne at sekkene våre, så... Ja, jeg pleier å stole på Stormond, for han har jo stålkontroll, men den gangen så glapp han litt, men det tror jeg var fordi at det jeg ser at det kvinnfolkene som går med hesten, så han var sikkert nyforelsket, tenker jeg. Det var andre tanker. Han tenkte på en annen eller sekk. Ja, for det skjønner jeg, det jo et tema. Det åpent og likt og ikke flatt, så det også, men det går an å rote på den sjekk her, hvis den veldig. Ja, det krevende terreng, det mye sten som det pleier ofte her I fjellet. Men ellers så vi har brukt Jan Klemetvold på Tynset med hest ofte. Vi har brukt flere hester også, men han helt rå på, både med sine hester og, ja, og sin kunnskap med hester og uttransport. Så det stor forskjell. Og uttransporten der tok... 2 dager, 4 hester, og så bar vi den ut av på mjølkevognen den siste dagen. da høres ikke så lett ut utland, men... Nei, det var ikke det. Og så var det siste dagen før elgejakta, så vi hadde det egentlig jævlig travest da. Så da var vi litt høvløs faktisk siste dagen, men du glemmer fort da, vet du. Ja, ja. Så når de hang på kroken hjemme, så var det jo greit at liksom, da var plutselig, da likte vi hest, at. Vi fortsetter bortover bilderekka her, da, ny utkjøring. Ja, her har vi Klemetvolden, faktisk. Ja, og hesten, nå husker jeg selvsagt ikke navnet på hesten, men den heter ikke Blakken I hvert fall. Ja, hva da jeg fikk flakken? Ja, nesten, jeg tenkte skulle si det, men den heter ikke det, så, men ja, så hest er hest. Men det det ikke, for den hesten der, den rå, altså. Ja. Dette der, han tok frem seg boka der, og han dro opp noen bækker der. Jeg sa at du kommer deg opp her, liksom, men ja, med fart og styrke så har du utryddet hva som går med dette. Ja. Så dette var I jakt I Hanstad og Vestfjell, da. Ja. Så... Synes renderen får ufortjent mye skryt her I veien. Er det sånn kniving mellom kommunene her, både Tynset og renderen? Og... Ordføreren sitter her da. Ja, sånn, ja. Da skjønner jeg. jeg var litt forsiktig. Men liksom, er renderen bedre enn Tynset, eller er det liksom, hvordan... Jeg må nesten ha en pistol mot huet, skal jeg svare på dette, tror jeg. Nei, som jeg sier, det 2 kommuner som dritfine, det Renderen og Folldalen, men jeg har ikke lyst til å bo I Nørndalen. Men jeg kan besøke dem. Ja. Det jo vidt da. Ja. Det som jeg bruker å si om Snåsa til oss, det at det en fantastisk fin kommune, det så mye snåsninger. Ja. Jeg driver jo selv hus, vi har jo firmaet vårt på Tynset, så jeg pleier å si det, det jo jævla fint tomt, det bare synd, det så jævla mye Tynsettinger til nabor. Ja. Vi skjønner jo når vi har snakket om regnsatte her, og Du har snakket litt lag før og siden, så vet jeg at den fjelljakta betyr mye for deg, og du liker å være I fjellet både på jakt og ellers I år også. Men jeg fant et bilde til deg fra en fjelljakt, eller I hvert fall ser ut på bildet som en fjelljakt som jeg synes veldig kult da. Ja, det elgjakt. Nå vi langt inn I Elvdal, vet du. Nå vi I Sørendalen. Mm-hmm. Dere var ikke I fjol, dere? Nei, dette var ikke I fjol. Nei. Dette, jeg husker ikke helt når det var faktisk, men der var det mye snø, og langt I fjellet. Ja. Så der hadde vi litt, det var til dyr jakt forresten, for den mistet magasinet mitt. Ja. Jeg hadde aldri trodd et magasin var så dyrt. Det kostet over 3000 kroner på et magasin. Tenkte jeg nå skulle bruke forsikringen for første gang I mitt liv, så jeg sendte inn dit. Ja, det var greit, jeg måtte bare sende inn magasinet og vise at det var ødelagt. Ja, men jeg har jo mister I fjellet, så jeg har klart det ødelagt når jeg mister det. Ja, nei, det var bare å finne et magasin og så vise meg, og sender inn, så var det I orden. Ja, jeg kjøpte magasin til nå Darne. Da ble det I hvert fall litt dyr affære. Nei, dette var, der var det jo kikkertjakt. Så elgjakt I fjellet, jeg har jo ikke elgen selv. Nei. Så jeg jo veldig heldig som har mye folk rundt meg med gode bikkjer. Og I fjellet så bruker vi jo veldig mye kikkert, da, her hadde vi jo kommet snø, her så vi jo jækla melg. Jeg tror vi så 10 stykker om dagen eller sånt. Ja. Og snek oss inn på denne og skøt denne da. Ja. Så det synes jeg, ja, fjelljakt, man blir dålen hvis man ikke får fjell innimellom, tror jeg. Ja.
Ja, men det är inte bara på jakten du uppsöker fjäll, du får ju springa fjälltoppar runt hela året som så det verkar som. Ja, men det är en del bilvägar och det som närmar sig toppen. Det är inte bara vildmark I Norge så nej ja, jag är glad I fjället absolut så både med och utan börse ja. Det andra bilden som jag synes jäkla kult av det var fan här. Her jo... det ikke et typisk trofebilde på Vildsvin. Ikke I Alvdal I hvert fall. Nei. Nei, det vel... Det en grunn til at det ikke blir større bestander når de kommer hit. For de dør. Nei, men dette var veldig artig. Jeg husker faktisk ikke hvilket år det var, men det vel to år siden. To eller tre. 22 kanskje. Så var det jo noen rykter om... Det drev å dukke opp Vildsvin både I Rendalen og Tynset. Det ble skøtt under et par år. Så dukket opp en på Alvdalen, og det ble oppdaget flere ganger, men vi fikk liksom aldri en ordentlig jakt på den. Nei. Men så var den var lite sporsny om høsten, men så dukket det jo plutselig opp da. Så da ble det jo ordentlig hundejakt på den. Så den har det jo påvart skøtten etter ett minutt, men da rakk ikke skyter den, for den, så det ble veldig bra jakt om dagen med hunder hele dagen, og det endte jo med at ja, den som kjent på Brandvåren, så det jo gåpterreng opp mot Trond. Mm-hmm. Der har vi jo klatret mye etter gåper og skøttene gåper opp gjennom. Men da grisen, han lå jo fader med der gåpene ikke ble å klive på, så da grisen klarte å klive som han gjorde, det ble vi overrasket på alle sammen. Ja. Vi var jo litt likevis om de hadde rett dyr til slutt. Men det endte jo med at den, Terje var vel den som stod på utsiktstårnet på Trond faktisk, og guide folk på post, og han ble skøtten på toppen på Trond. Da ser han noen tårn oppe der. Det helt utrolig at det sånn, at det et indier. Ja, det ja, jeg hadde ikke trodd det, men det var veldig morsomt å være med på da. Det var... Ja, det litt historisk, det for det det første I Alvdalen som... Jeg var ikke, jeg var ikke skytter, jeg var litt lenger. Nei, det vet jeg, men at det var... Første virkelig vildsvin I Alvdal. Ja. Det det. Det ikke vært, vi har vel ikke hatt noen vildsvin her etterpå, eller? Nei, det ikke så rart. Nei. Nei, den sikkert ryktes. Men hvordan finner du spisingen som jager vildsvin I distriktet her? Det ikke så vanlig å ha hunder som jager vildsvin? Nei, nå det jo litt flere som I Sverige og trener litt. Mm. Men ellers så det... Den gangen så hadde vi vel ingen som var utpreget på vildsvin, da. Men vi prøvde jo litt forskjellig, og nøren ville ikke jage, og nøren jaga, da. Så vi brukte vel 2-3 forskjellige bikkjer I løpet av dagen. Og det var mange som var med bare, ja. Hva sa du? Det var mange som var med på jakta her. Ja, det var det. Jeg husker ikke mange vi var I, men det var sikkert 10-15 stykker. Ja. Ja. Så det var moro, da. Og så sa du at du jakta ikke så mye ræv, men her jo et her noe døvere avland. Ja, jeg må jo ta bilder når jeg treffer meg. Nei, jeg har jo sæter inn I Alvdal Vestfjell, så jeg har jo en åter der. Da. Så jeg pleier å ligge der en gang iblant. Så der var jeg veldig gutt natt. Så, der, så på samme natt da? Jeg har vært skøttet på samme natt, ja. Så pleier å være bra med ræv der. Vinteren har vært veldig dårlig. Det var, jeg kan ikke fortelle om, Det var en tynnsetting da vi traff opp på Brydalsjøren. Fryktelig dårlig vær. Det var det på sommer nå, tror jeg. Det var liksom ikke noe snø eller noen ting. Måtte noen spørre noe. Hva driver meg du, Øyvind? Nei, jeg var ute og så etter rævferder, sånn. Ja, men rævferder nå, så er det ikke noe sporsnø eller noen ting. Det ikke noe å se etter rævferder for noe. Nei, men har du hatt sur kjæring og to små tvillinger du, og så har du vært ute og sett etter rævferder du også. Som andre ord så kan du ta deg en tur, kan ta seg en tur I setra da, om ikke... ja, jeg kan sette på setra en gang iblant. Nei, ja, så jeg ikke... Det egentlig... Åta egentlig for jerv da. Men vi må ta med noen bonuser da, når vi kjeder oss på at jerven ikke dukker opp. Men da, du skjøt återrem både skjøtte med riffet da, skjønner jeg. Ja, vi bruker 3006. Veldig bra, vi skal ha litt mer jaktplapp enn at vi skulle invitere Magnus opp på scenen tur først. Her en liten plan for deg. Plan for meg? Ja, ja. Vi må passe på trubålen, for han hender seg en sovner, så. Ja, ta på meg gitaren, ja, du skal jobbe og prate, nei. Vi må ha litt musikk, og
Du vet jo at vi veldig glad I musikken din, og derfor at vi så synes det så stas å få lov til å være på scene I lag også. Du har jo skrevet mye musikk både før vi treftes og etter vi treftes, men en av de låtene som varte etter Ta med deg inn, som jeg og mange av meg har gjort det veldig glad I, det en sang om kanskje om rypejakt, enten på fjellet eller I byen, det får opp til lytteren å avgjøre, men det heter jo Rypa som forsvann. Kanskje du kan høre det? Det skal du få høre. Det var faktisk en I sånn som spurte den I stedet. Nei, ja. Hvem var det som spurte etter Rypa som forsvann? Jeg kommer igjen. Du kommer igjen. Høres den greit, gitaren? Nei. Er for lite lyd? Med gitar? Jeg stoler på lydmann. Rypa som forsvann. Jeg har mange gode minner fra dårlige brøy og kvelder med mere såre lår da adrenalin og bekkevann var nok ja, hvis hals passert for mine uskyldsblå Jeg skal ut I køl I lufta Oktober 99 Så ser jeg leita Etter livet mi Med hvite bruste slør Og vedre sprøle Hva hun sangen Jeg vil ha ler og søm Jeg vil gå I vei Med fjellskoene på Men sola sønk Bak myrulla stans Med en tynn gel I koppen Og varme I kroppen Og en Gammel følge spenn I stand Skal jeg nå I finger I på sånn forfann Gitt I flere skudd I lufta Ja, solle se min solidaritet Men ei og anna fjøra Gjennom vølet knut Det gutt og nummer Sin kjærlighet Jeg vil gå med deg Jeg vil gå med deg Men så søk Bak min Lass deg En tyd En I koppen Og bare med I kroppen Og en Gammel følges Venn I steg Da skal jeg gå Finger I fasong Full fein Da skal jeg gå Finger I fasong Full fein Thank you.
Vi nå har jeg vært innom litt reinsjakt og forskjellige, Simen, men jeg vet at mange I salen vet jo at du bruker ekstremt mye tid på rovvilt og skadefelling. Ja, det har blitt noen timer der oppe gjennom året. Ja. Det så når var liksom dere når var du liksom begynte å engasjere deg og begynte å være med på skadefelling da? Jeg ble med I skadefellingslaget på Alvdal, da var vi jo ett I hver kommune, var det. Så jeg ble med der I 2002. Ja. Kom meg inn. Det var etter da jeg flyttet han hjemme. Ja, kom tilbake. Men fra 2002, det vil jo si at det gått over 20 år siden, så vet jeg at det har skjedd utrolig mye da, både med bestandene, men ikke minst med jakta, jaktformene og ikke minst effektiviteten. Det var en ganske voldsom læringskurve, både for deg og slags alle som har vært involvert I skadefelling fra 2002 og frem til I dag. Ja, det ikke noe å lure på det. Det skadefelling I dag vel mest politikk, vet du, for å få ting til å skje. Og så det... Den gangen så var det... Ja. Det var ikke så høye forventninger til resultat heller, tror jeg. Vi satt utpostert stort sett. Mange brukte jo, var jo gjeter, og da var det jo mye mer betedyr også. Ja. Det var mye større betområder, så klart vi gjerte jo... Ja, jeg kan jo si vi gjerte... Jeg kan jo gjerte renderen ditt til å si at vi var en sterkt medvirkende og gjerte renderen, da. Ja. Men de spurte om hjelp, da. Ja. Så vi var der og var med der, og ulven kom jo I renderen og raserte jo mye der. Det var jo minst like stor diskusjoner den gangen som der I dag. Ja. Og den gangen så var det jo ulveflokker I de områdene. Ekstreme skader. Det var jo postere. Vi satt ute 10-20 mann hver natt. Ja, og da går timene. Da går timene, og ulven han levde stort sett like godt. Ja. Men jeg husker liksom første ulven du var med, for at det er skadefelling på jerv og bjørn, men det jo liksom ulven som er verst da. Ja, for betenæringen så jo ulven en katastrofe, I hvert fall for småfe. Så jerven og gøpa og til tider bjørn nå kan vi jo ha innom, men en ulv som I området det ikke forenlig med betedyr, da. Nei. Men kjenner du på første ulven du fikk felt selv, som var med på, skal jeg si? Ja, jeg ikke akkurat lang meritliste på... Det ikke mange hakka I børsa selv, da. Nei. Men jeg har hørt meg på ganske mange. Så jeg varte jo med lisensjakta ulv. Vi skøt vel sikkert... I starten når vi drev med skadefelling også, det husker jeg ikke så mye til faktisk, men I hvert fall den første jeg husker godt, den første jeg var på, det var på Finstad. Ja. Det var I 2000, jeg tror det var 2007. Det var såpass lenge siden jeg så Odd Arne Aas hadde pannlugg. Det var ikke I går. Og Nymoen så ut som det var nykonfirmert. Så det var liksom, da ble ulvejakta tent, for meg I hvert fall, på lisensjakta, så jeg var jo med når du skjøtt, husker jeg, og da var det noen scener, for da hadde jo jeg og Odd Arne gått fra børsene våre. Så vi posterte uten børser, vi var naboposten din, tror jeg, når du skjøtt. Det faktisk noe av det første jeg husker med deg, Simen, for jeg var jo styggeheldig og skjøtt ulv først da jeg var med. Og så husker jeg andre da jeg var med. Da kom du bort og så, ja. Har du gullhør I ræva I dag også? Ja, du hadde jo det første dagen. Ja, absolutt. Ja, for det var da du ikke hadde lagt I skudd, det var ikke det? Nei, var ikke du det? Nei, det var ikke... Nei, jeg fikk akkurat skudd, ja. Det var ikke jeg som gjorde det. Nei, da skal vi ikke rippe opp I det. Nei, altså, etter det så har vi jo... Ulvejakta har jo... Ja, det var jo den dagen vi faktisk prøvde... Vi skulle prøve flaggline for første gang. Det tror jeg var du skjøt når ulven din. Nei, og nå er det noen Omar. Dette hadde vi troet på, vet du. Ja. Jeg tror vi brukte noen bunttråd og et sidig styr. Vi hadde I hvert fall dratt dritten gjennom skauen overalt. Vi trodde vi hadde tettring da vi hadde 2 meter.
Der hadde ulven gått. Vi drev jo resten til den dagen og natta med å få opp at det tullet vi hadde fått utover. Men hadde vi jo lykkes med flaggliner den gangen, så hadde vi nok sikkert spart 10 år med træling. Ja. Men så det var, jeg tror det var Norges første forsøk på flaggliner. det som jeg synes både viktig å få fram og interessant å høre om, slags, det jo og som vi kan være veldig stolt av, for at hvis vi tenker på elgjakta, hjortjakta, rypejakta og det her, så har det vært en sånn jaktformer og jakttradisjoner og kompetanse og sånn som mer eller mindre har gått liksom videre fra generasjon til generasjon. Men når det gjelder store rovdyrene, så for som jeg ser det, altså, har du slik til å ha hatt lange tradisjoner lenger tilbake i tid, men så var det en periode der det var så lite annet, sånn at at mye av kompetansen og tradisjonen og sånt rundt jeg forsvann. Så at når det begynte å komme tilbake og det virkelig begynte å ta fart fra 90-tallet og utover tidlig 2000, så er det liksom, kallet våres generasjon, ikke vi tre, altså, men våres generasjon med jegere, som har bygget opp igjen den kompetansebasen da, som kreves for å lykkes, og det har selvsagt tatt lang tid. Det, du ser det, dere satt jo ut og plagde oss over lite resultat, men nå så er det jo en helt annen effektivitet, og det er jo historie som både er viktig å både ta vare på og få fortelt, for at der har vi har jo lært mye av gamle jegere, men akkurat her så er det egentlig en ny generasjon med jegere som har kommet inn, brukt masse tid, masse energi på å forstå og på å lære, sett til Sverige, sett til Finland, og så har bygget en kompetanse som gjør at i dag så fungerer det, i mye større grad i hvert fall. Ja, absolutt, og det vi kanskje måtte lære på nytt, det var vel et godt samarbeid på tvers av både kommuner og ikke være egoister. Ja. For det var jo mye, og det så vi jo med fylkesmannen sånn etter den gangen, da, når de ga skadefellingsområder for eksempel. Ja. Så fikk vi jo bare noen små lapper, det jo, jeg tror ikke kunnskapen om bruken, hvor store områder et rovdyr bruker. Jeg tror ikke det var veldig bra. Ingen hadde merket forvaltninger, eller kanskje nei. Ingen hadde hørt? Og så var det, når dette begynte å lykkes med rovvilt, når det virkelig begynte å lykkes, da, det er jo litt ulven som gjorde at vi begynte å samarbeide mye bedre også. Ja. På tvers av kommunegrenser og fylkesgrenser og for den saks skyld. Så da får vi jo kunnskap fra hverandre alle sammen. Og dem som er ivrige, dem suger godt seg i stedet for å nekte å ta inn over det seg. Klart, når du ser andre lykkes, så må man se litt på det og plukke opp ideer fra andre stand. Og da jeg var jo en del i Sverige, og de hadde jo kommet betydelig lenger på råviltjakt enn i Norge. Ja. De har jo en del andre regler, blant annet. Ja. ja, men også men så fikk de litt tidligere, da, eller så var det bare litt større mån, da. En kan vi komme til Norge, da begynner man jo å bygge. Men jeg tror jo at i stor grad så tror jeg at det er den kompetansen, hvis du tenker på bjørnjakten, da. Hvis du tar det inn som eksempel, så ser mye av det samme der, at det er jo virkelig fra, ja, tidlig 2000, at det virkelig tok fart med bjørn i Sverige, også, at man virkelig begynte å få til å gjøre litt innhold og skjøt noen bjørn av. Og det er jo en kompetanse som er gjennombygd, da. I stor grad, ikke minst med hullmateriale, sånn som er et helt annet i dag enn hva det var for 30 år siden, på råvikt. Ja, absolutt. Det er ikke noe å lure på. Det er jo, når jeg kom i Sverige, så jo dem til Finland, ja. Som sikkert så til Russland. Ja, så den svenske kunnskapen, den har jo stort sett kommet fra Finland, så vi driver og plukker opp nå, eller har plukket opp. Ja. Nå mangler vi bare å få tillatelsene for å få brukere. Så det er jo litt endring til regelverk, eller så har det jo, det er jo på gli, så ting skjer jo. Ja, så vil jeg si at der har jo Østerdalen og regionen her, og Hedmark har vært fremst i skoene, da. Både på det og del kompetanse, men også samtidig push på staten også, til å lette på regelverket. Ja, vi startet jo et interkommunalt lag. Vi la jo ned alle vervene våre på rundt av rådyrpolitikken. Mm.
Jeg tør ikke å si årstallet, men det kan være enklere sømme. Vi startet i hvert fall opp at, og da startet vi og fikk et interkommunalt samarbeid på skadefelling, da. Skadefellingslag. Og der har vi delt opp at det ordførerne og politikerne som styringsgruppa, mm-hmm. som øverste ledd. Og det veldig viktig. Ja. En veldig riktig måte å tenke på, tror jeg. At vi må endre regelverk, og vi må ikke kun tro vi skal ut og ta ut en skadedyr, for vi må bestandig tenke framover og få framgang. Ja. Og da det samarbeid på tvers og grupper, og det ikke bare... Det er ikke vi i skadefellingslaget bare som gjør jobben lenger da. Vi gjør jobben i felt, men det skjer ekstremt mye innover i systemet. Ja. Og det interkommunale skadefellingslaget, det vil si at det på et vis det går på tvers av kommuneringen. Det handler jo om kompetanse og tilgang til både jegere og hunder, men også liksom for området også, sånn at det kan bli ikke gitt skadeføring på større områder, så at den faktisk kan komme etter? Absolutt. Det og vi har fått veldig forståelse inn for statsforvalter nå, at det har veldig godt samarbeid dit. Har vi hatt? Vi har våre diskusjoner, da. Jo, det vil jeg bestående være. Men nå sier vi, da, for det når vi snakker om et interkommunalt, så det samarbeidet der som nøkkelen. Ja. Absolutt, det kunnskapen og samarbeidet på tvers av kommunene. Hvis vi går over litt på, mer på felten, da, så har vi jo funnet noen bilder her. Her er en byen som har avgått her skadefelling, eller? Ja, jeg lurte inn noen skadefellingsbilder her. Vi er ganske striks på skadefellingsbildene våre. De skal ikke ut i utgangspunktet. Det noe som vi har en egen som står med som i skadefellings... interkommunale skadefellingslaget som det kun vi har en som ut mot pressa da. Ja. Så det er ikke Værmannsen som skal prate med pressa. Nei. Men her har det sett her han tåler det, vet du. Ja, det jeg tør litt av. Vi lurer inn nølen i dag. Så jeg blir sikkert tillit for derfor vi satser på. Det her var en sommer vi drev med, da var det mye bjørnefellinger. Ja. Ja, her tror jeg vi hadde en lokal under også, men det var Nymons som var med oss fra Trysil. Ja. De jo klasse for seg selv, så vi leier inn. Vi veldig opptatt av når vi på jobb, at vi bruker det beste materialet. Vi ikke der for å trene og leke oss. Nei. Vi har fått et oppdrag fra staten, og det skal gjennomføres på raskest og mest effektiv måte. Ja. Både for, det er jo for betebrukere vi der. Vi ute etter å ha betebrukerne her videre fremover, og da har vi fått en jobb å ta ut et skadedyr, så gjør vi det, uansett hvis Tromf ikke gjør noe med at vi bruker egne hunder eller noe, vi bruker det beste materialet vi har. Som tilgjengelig der da? Tilgjengelig, ja. Den dagen her da, husker du på hvordan det foregikk? Ja, her fikk vi bilder til Ambjørn på kvelden. Mm-hmm. Så da dro jeg vel og sporet med støver i band da, på natta. Da klønna vi, så jeg mistet noen sporer på morgenskvisten i hvert fall. Okay. Men da kom jo Nymoen da. Det jo maskiner, så det varte jo ikke lenge før de fant ut hvor jeg hadde bommet. Det var ikke så vanskelig å lese ut fra kartet dem enten, så det gikk jo greit, og det stemte jo det. Så da fikk vi jo sleft på, det var en lokal underfører, og så var det Nymo. Mm-hmm. Og vi hadde med en lokal under som var vært med i prosjektet i tillegg. Ja. Så det var veldig bra da, vi fikk sleft med den erfarne bikkja Nymo. Ja. Og de tok opp bjørn ganske raskt, så den kom rett i retur, og kom baksporet sitt, og der sto jo en skytter han. Ja. Og fikk den rett i fanget. Så det var en av de lettere jaktene når det først... Og det først, når vi fikk det på bena, så ble det uttaket raskt da. Det er jo det som er litt ofte kan være utfordringen, også. Bare så, å finne den, hvor han er. Ja. Nå vet jeg at det jo innmellom litt bjørn her, men det jo, som nevnt, ulven som største utfordringen. Og da en vi setter nå, etter at det har gått mange år, og vi snakker skadefelling, og det foregår på sommerstid, så er det jo... etter hvert fort i hunden som
Jeg svarer der også. Når var det liksom første gang du skjønte at vi må prøve å få begynt å ikke bare sette ut og slå mygg, vi må få ut og hunde? Nei, som jeg sa, det fint i renderen, men når du sitter og slår knott på 14. dagen, så det ikke, da synes du ikke det fint i renderen lenger. Altså. Nei, ja, det er jo uansett hva du driver med, når det føles meningsløst, og du, mange tror nok at skadefelling både dritartig og spennende, ikke sant? Jeg tror de har litt feil oppfatning av skadefelling. Da. Ja. Før så satt oss ut til 60 om eftan, og så satt du til 7 om morgenen, og så søv du 2 timer og restet på jobb, og så kvilte du på eftan, og så restet du utatt. Dette er ikke veldig meningsfylt. Du vet ikke om ulven er... Ja, han kan være 10 mil unna, og han kan være 200 meter unna, uten at du oppdager den, for han oppdager deg først. Ja. Så det liksom... Du klarte kun å se et julevann som har uflaks. Skikkelig uflaks. Ja, de har klønnet, altså. Så det er klart, du sitter og tenker litt, så er du med. Jeg har jo en del bekjennskaper rundt omkring. Jeg har vært litt rundt omkring, så får du noen bekjennskaper og suget deg litt informasjon, så var jeg en del i Sverige. Og var jo veldig gire på, så jo hvordan det fungerte med støver på, eller hund da, på ulv i Sverige. Så jeg var veldig gire på at vi skulle dra på det. Da. Og da vi fikk jo med oss statsforvalteren, utrolig nok. Det jeg ikke tenkte på var at det var ikke så enkelt som det så ut for i Sverige. Nei. Så vi drev jo med noen hunder og brukte noen egne hunder. Og i Sverige så følte jeg jo bare at de slefte hundene, så var det full jakt. Ja. Men vi brukte jo flere hunder vi hadde selv. De jaga, men ulven spesielt er... Det blir nærkontakt, stort sett hver gang. Og da skal du være tøff i huet for å fronte en stor ulv også. Ja. Så det er mange bikkjer som feiget ut. Vi gjorde den store feilen at vi slefte jo på unge, uerfarne bikkjer som ble frontet og ikke ville jage etterpå. Mm. Så endte det jo med at vi fikk taken av bikkjer fra Sverige. Så vi bommet litt der også. Vi lånte inn noen andre bikkjer rundt omkring også, som vi ikke fungerte. Men så traff vi jo på blink til slutt, da, og da fungerte det jo til gangst. Ja. Det var det han kompisen her, ja, som han, er liksom, først og så virkelig... Fighteren der var... Dette er en Einar, da. Det er jo de fleste som kan litt om råvilt eller har lest om det, da. De siste årene, de har vel hørt om en Einar. Det er jo... Ja, det er vel den råeste bikkja, råvilt bikkja som har vært, da. Ja. Jeg vil på seg mest komplette bikkja som på ulv i alle fall. Ja. Hva for noen egenskaper er det som gjør til at du kan komme med den påstand, skulle du si? Nei, han tar ekstremt kalde spor, gamle spor, og så er han veldig spornøye, og så er det ulv han er foretrekker, så om han går på... Ja, si 5 timer gamle ulvespor da, og kjenn på en time gammel drevferd, så bytter den ikke han. Nei. Og så er han helt kløver igjen. Det er sporet i sleften, og han gikk gjennom 400 rennstyr i renderen. Bare gikk og sporet seg gjennom hele rennsflokken. Tar rett opp i fjellet og tar ut ulven. Det er en... Du har sett jo galt å se at det er mulig, vet du. Nei, jeg trodde ikke selv det, for jeg trodde han tullet meg med han. Ja. Så, nei, det er en vanvittig hund. Og det har vært, mange vet jeg, veldig hva fellingen med han, ja. Vi har et bilde her med en her, kjenner du på den jakten, eller? Nei, jeg er ikke helt sikker på akkurat denne, faktisk, men jeg tror dette er i renderen. Ja. Da hadde vi jo... Hvis vi går tilbake, så trodde vi jo bestandig at når det var skader på fjellet, så var ulven i fjellet. Ja. Men vi har jo flere ganger etterpå, når vi begynte med kameraer, da, som vi ofte fanger dem opp på, og begynner å spore med bikkjene og slipper dem på, så har vi jo sett flere ganger at de går ned til fjellet og legger seg i bebyggelsen, faktisk, på dagleie, og så går de oppad på fjellet om natta. Så vi har kanskje lett i feil ende hver gang vi har drevet ut på de 20 årene før. Da. Ja. Så de får jo litt annen kunnskap. Så jeg tror jo faktisk den dagen der så var det, tror jeg vi fikk den på kamera, han gikk liksom nordover når han var på kamera, og jeg går 10 meter foran der han hadde gått, og
bikkja plukker ikke opp, jeg skjønner jo ingenting. Nei. Men da viser det seg at ulven, når det har blitt tatt bilde, så han bråsnudd i sporet sitt ja. Til andre veien. Så jeg trodde jo han tok bakferd. Ja. Så, men det gjorde han ikke. Så det ble så bra jakt der. Da viste det seg at det var to ulver faktisk, når vi så bildene etterpå. Ja. Men den, den sporingsevnen da, altså, det, har jo det, det er jo ikke din hund, det er en hund du har lånt, men det her sporingsevnen som en sånn hund har da, er jo helt, er jo så sagt helt ufattelig, men samtidig så skal jo litt til å stå det så her, snakke om sommer, sant? Ingen ikke sporsnø. Jeg vil snakke om et eksempel som vi hadde i høst, det var et ettersøk da, som varet i mange, mange mil. Og det gikk jo bra til slutt, men det hadde aldri klart det på... hun hadde kanskje klart det på barmarka og sånt, men jeg som skulle holde det bandet har klart å stole på hun i to døgn over 3-4 mil. Det hadde aldri fått det. Men det må du jo når du går på barmark da. Ja, det var ikke noe valg. Det er det som er litt artig når du får oppleve så gode hunder da, og kan jobbe med så gode hunder. Nå er jeg med i den hundegruppa som, i skadefellingslaget. Mm. Så det er klart når vi er så heldige å få, kunne få leid inn de hundene vi har gjort. Vi gjør jo litt research, men det er ikke mange sånne altså. Og det er noe jeg kan, var faktisk 13 år i år, så pensjonist. Jeg fikk meldingen, den hadde skrevet at det var... Han var helt døv, men det var sikkert bikkja jævlig glad for, så han slapp å høre at huset sang. Men det var en... Einar var liksom... Var liksom den første, som mange, veldig mange vet om, men det jo en til som heter Whiskey, som etter hvert heter på å bli like kjent, ja. Ja. Totalt sett så er det nok en mer komplett hund også. Ja. Vil jeg påstå. Samme egenskaper, raskere, men ikke riktig så spornøye, og tar kanskje ikke riktig så gamle spor. Nei. Men når den er i... Bare kjemper på det, så gjør den jo annet, da. Ja. Men det er jo en støvel, da. Den er jo ifra i sommer, faktisk. Ja. En skadegjører som drev i Gudbrandsdalen og gjorde utfattelig mye skade. Ok. Så... krasjet faktisk en bil også, som jeg satt i. Eller rett og slett når vi var på tur over, da. Ja. Da gjorde ulven forskyldet for alt. Ja, ulven forskyldet for alt. Det var ulv, og så var det en Tesla vi krasjet i tillegg, så det var liksom... blytung dag, ja. Ja. Nei, ja. Han gjorde mye skade, eller han gjorde ikke så ekstremt mye skade, for han tok bare litt her og der, en litt uvanlig ulv. Så han drev i fjellområdet, da. Vi hadde mange turer over. Rundt omkring. Plutselig så dukket han opp på Alvdal. Og da var det jo en utenfor laget som varslet, heldigvis. Det er jo det vi er avhengig av. Det er varsling og, eller bilder, eller at vi får rask varsling. Ja. Så vi prøvde den jo en kveld først. Var jævlig usikker på bikkja, rett og slett. Vi konkluderte vel med at det var en revlos. Ok. Så vi ga oss, det var ganske lenge mørkt, og så vi koblet bikkja. Men dagen etterpå så blir den jo sett igjen midt på dagen. Og vi reser og slipper, og det blir jo uttak umiddelbart omtrent. Etter også en som varslet da, som fikk sett den. Så det var jo veldig bra. Da hadde vi jo tilfeldigvis fått skade, hadde vi fått så store områder med skadefelling. Så vi hadde, da hadde vi jakt der, så vi slapp den runden med statsforvalteren. Ja. Så vi kunne iverksette umiddelbart. Jeg restet i vei med kroks og bikkje stort sett. Og fikk på bikkja på sporet, for det er det viktigste at den får på det. Og så da kommer lokalkunnskapen til nytte som vanlig. Det er lokalkjente jegere. Vi var ikke mange, jeg tror ikke var flere eller to-tre som hadde røkket å komme. Ja. Så jeg måtte hjemme til å hente litt utstyr, mens jeg var hjemme, så var det en som skjøt den på... Ja, det var mer eller mindre stålos der da. Han hadde gått rundt at og frem i myra i bakkant der i nesten en time. Så det var... Ja, kan jeg si at det er godt samarbeid mellom... Fylkene? Ja, og betnæring og skadefelling var faktisk... Ja,
skadefellingen var styrt fra, fra Gudbrandsdalen. Ja, ja. Så dem som hadde skadefellingen. Mm. Men jeg vet, hør et bilde til, visker og kjenner på en kompis der. Ja, der hadde vi en, den av skøttet på Alvdal. Skadefelling der også, oppe på Brandvåren. Ja. Ikke langt under Ervis og Grisen, faktisk. Nei. Da visste det seg at da slefte jo begge bikkjene. Ja, for Einar og Viske brukte mye lag også. Ja. Så var det veldig rar los. Vi så jo, han turet jo bare på et bittelitt område, så vi, ja, det var rask felling da. Jeg tror det vel nesten den raskeste fellingen vi hadde, fra vi fikk skadefellingen til vi skjøtten, så tror jeg det gikk 17 minutter eller noe sånt. Men så viste det seg jo etterpå at Einar strøket vei at etter denne der ifra fallet og bare dro videre, og fortsette å loste, og så tenkte vi ikke noe mer på det, men når han ene skulle hjemme av til Tynset og legge seg, så fikk han jo se en ulv til. Så mest sannsynlig så var det jo to ulver der, ja. Så, og den ble, men da ville ikke statsforvalteren, eller SNO da, ville ikke høre på oss. Vi fikk ikke på grunn til å måtte være dokumentert, ja. Bære dokumentasjon. Og da gjør den jo skader om natta, tar sau, blir jo skutt i nødverget av en gjeter natta etterpå, ja. Uten at vi egentlig visste at ulven var i området. Så det var jo... Brann ble tatt ut såpass fort da, men det er klart det var synd at vi ikke hadde systemet fungert, så skulle vi ha fått felling på den synsobservasjonen. Jeg mener jo at synsobservasjonen til en pålitelig skadefellingslag bør telle det ganske bra da. Ja, det skulle tro at det kunne, være, kunne kalles dokumentasjon det også. Ja. Og i verste fall, hvis det var en ræv, så ikke ulven, så han ble en ræv også da. Ja. Den ute, da har vi jo berget det også. Liksom. Nei, det er jo den artsgreia, de nekter jo å høre på dette. Ja. Det skal være rett art, da. Men det er jo for så vidt. Ja. Systemet er sånn, altså. Og det, var, det er jo nødverk, det, er, det er, her er i senere årene, det. Ja. Som, så det, ja, det er en av de nødverkene som har vært ganske mye medie om, forstår jeg, og at det har vært ganske bra rettsprosess omkring det også. Ja, jeg vet ikke, jeg husker ikke helt, jeg tror det gikk ganske bra dette, altså. Ja, ja. Det var jo mye politi, selvsagt, og mye styr den dagen. Det blir jo det. Men jeg tror det gikk, og var det vel tatt inn børsene og sånt, tror jeg, men jeg tror det gikk greit etterpå, altså. Ja. Ja. Men du sa at de jaget i lager, men vi har snakket litt før, Simen, som var fastnert av når, historien din om Einar og Whiskey, er det at det er jo selvsagt mentalt tøffe typer, og ganske egenrådig, såpass egenrådig, at hvis det er to ulver, så deler de seg og vil jage kanskje inn i stedet for å henge seg på en i lag. Ja, det er ikke noe lagjegere i dette. De bør ikke være på skadefellingslag, da. De vil ikke samarbeide, de vil gjøre alt selv. Så mentalt så er de, jeg spurte dem eierne, de er jo noen ganske lungne svensker, så... Jeg sa at, herregud, i dag har vi slept på to ulver, sa jeg. Vi visste ikke det var to, jeg tenkte de ble litt sånn grinnet. Ja. Alt under sju går bra, sa han, så det var ikke noe bra. Altså, før vi slipper skadefellingen og ferie, så er det en sak som du måtte høre meg om, som jeg bare har sett i VG-en, som virket spesielt. Da. Det var jo alvorlig at det var en ulv som var i fjøset, eller sant? Ja, vi måtte Tynset, men det er åpne fjøstører på Tynset. Så det var jo veldig spesielt. Det var jo i vår. Vi hadde jo en ulv i området, og ingen, eller det var, dette var jo en sen vår i tillegg. Så fikk vi jo, tenkte meg litt om, men i hvert fall så jo, da var det en sauebonde som fant flere drepne, jeg husker ikke hvor mange det var, 2-3 stykker. Og så... fant de jo fullt av tarmer og blod inne i fjøset i tillegg. Ja. Så visste det seg at han har jo fader med vært inne i fjøset, og han tatt med seg søv og dratt meg ut. Så prøvde vi å finne den, for dette var jo liksom, ja, kan man kalle det bebyggelser, selv om det er i telleren. Så... Men i hvert fall så... Vi lette jo der vi trodde den var, i skogen. Ja. Ja. Nei, det var ikke i skogen, for det var så vi posterte ut. Vi prøvde gammelmetoden på denne, ble vi enige om det. Hvordan fant du spåret? Nei, vi fant ikke noe ulv, vet du. Vi fant jo mye annet rart, men ulv forklarte vi ikke å finne. Nei.
Og så ble vi enige om at vi poster ut et par stykker I natt, nå bare I stedet, og så, for det var jo veldig lokalt, og ikke bare betedyr ellers. Så en satt seg på trekloppa, og den andre satt en annen stand. Han hadde jo ikke sett det lenge, da kommer jo ulven opp ifra mellom der huset da, på feil side. Han kom jo ikke fra skauen, han kom jo fra bebyggelsen. Så han kom der, og så gikk han og pisse på postkassestativet, og så hoften over gjerdingen, og så var han på tur rett inn I fjøsdøra. Ja. Han skulle inn på matfattet, så han hadde virkelig skjønt det. Så den ble skutten der da. Så det var ganske spesielt. Ja, det så var det jo litt dagen etterpå, så kom jo SNO og skulle ta med seg, så sagt. Ja. Og da sjekker de om de har skip da, vet du. Ja. Så han tok frem den skipleseren, og ja, leste, og ja, denne her skipa, så denne her skal vi klare å finne ut hvor det kommer ifra. Og slo opp I det registret sitt, da. Nei, jeg fant jo ingenting, vet du. Jeg leste opp det nummer, og nei, han skulle ringe til Sverige, så han ringte jo til Sverige, og nei, han fant den ikke I registret, men det visste seg at det var jo, vi fikk jo riktig synder, da, for det var jo søklipa som var inne I maven hans. Det var jo nummeret på tøksa. Da vet du at du har fått inn rett skadedyr. Ja, det var I hvert fall rett skadedyr, for det var søven fra natta før som lå inn I der. Ja. Så, dere, så, du har holdt på med det som vi sagt, I 20 år og flere år også, som leder. Hos, du sa jo det helt I starten, hørte jeg når du nevnte skadefelling, at det ikke jakt enn andre, men... Det må jo være noe som Lell driver deg til, og flere med deg til å bruke så mye tid og energi på det. Ja, du må ha interesse for det du gjør, men det må du om du skal sitte på Rema 1000, eller om du skal være snekker, og så må du ha interesse for jobben din. Ja. Så det jo en jobb. Det jo, som jeg sier, det veldig mange som kommer opp meg og mener at jeg skal få dem inn på et skadefellingslag. Ja. Men det som jeg sier, ja, jeg... Men vi jo ansatt I kommunen da, for kommunen, vi gjør en jobb for kommunen. Og du kan jo ikke gå dit og få jobb på teknisk eller hvis det ikke noe ledig jobb. Nei. Så det jo litt sånn, det vi også, vi kan kalle det det ene eller andre, men det ganske strenge lover og regler vi forholder oss til da, og regelverk. Og vi gjør jo en jobb, og det klart, det jo ikke til å legge skjul på at du må ha interesse. Du gidder ikke å bruke fritiden på dette, altså mange år. For det der jeg gjør. Du bruker hele sommeren. Ja. Natt og kveld og helger og ferier. Ja. Jeg jo glad I fjellet. Da. I tillegg så jeg jo heldig sånn. Jeg har blitt kjent både I Rendalen og Gudbrandsdalen. Og sørover har jeg vært. Så det jo litt med det å få suget åt seg litt inspirasjon andre sted nå. Mm. Så, men det krever... Du må offre ganske mye altså. Ja. Og så Magnus var inn på en sted her, hvis vi skal begynne å trekke oss vekk fra skadefellingen. Magnus var inn på her at det en ganske ung forsamling vi har med oss I dag. Og det snakket vi litt om også før jeg skimen, at det er fryktelig bra rekruttering innenfor jegerstand I Alvdal. Ja, det veldig bra. Det jo, de fleste jo hjemmegammel med meg. Alle var rysen oppe her og jentene, så det jeg kjempefornøyd at jeg føler meg så ung. Nei, men det jeger og fisk her gjør en veldig, veldig god jobb der da. Jeg skal ikke skryte på min ting der, for der jeg nok sikkert litt for gammel og sær. Ja. Men det et veldig bra miljø på Alvdal. Og har veldig gode jaktmuligheter, og det blir tilrettelagt for at lokale skal få det også. Så jeg vil påstå at det gjort veldig mye bra for rekruttering, og det jo ekstremt mye ungdom som har kommet her. Det så vi jo nå på gåpejakta blant annet. Vi har jo ikke hatt gåpejakt på 10 år. Nei. Og når vi skulle begynne å legge til å lage grupper på det nå, så tror jeg vi kom til... 20-30 nye liksom, som ikke har vært gammel nok før. Så det jo veldig artig. Det må jo være gjort noe. Jeg har tenkt over det før, og jeg har sett på mye av rævfilmene som en tarall lager, og det er artig å se. Altså, på, ja, nå kaller jeg Alvdal for bygd, da. Og bygda liksom å se at det er sånne ungdom som velger å flytte hjem og bo hjem, og velger å ha jakt som hobby. Det er...
Ja. Man setter pris på det. Ja, absolutt. Det jo, som jeg sier, heter jo Alvdal midt I hverdagen, og det jo ikke helt feil, for vi bor langs Riksvei 3, og ser vi sånn på det, så det fort gjort å komme seg til urbane strøk. Så, men vi har kvaliteter som jeg tror flere og flere som kanskje setter pris på de kvalitetene. Ja. Bra. Du sa jo at du har ikke bodd så langt unna og så lenge fra Alvdal, men du har jo hatt en del reiser opp igjennom som har tatt deg en bit utom bygda på jakt I det store utlandet. Vi har jo drevet og snoka litt der også. Jeg kan vise deg et bilde her, så kan du fortelle hva det hva vi ser her. Ja, her det forbudte land I dag. Russland. Ja, det Sibir. Det Sibir. Ja. Sajan. Mot grensa mot Mongolia. Mm-hmm. Det var min store drøm I mange, mange år, var det. Veldig lenge. Ført jo aldri ferdig til å gjøre dette. Det blir jo bare snakk, ikke sant? Ja, ja. Det sånn med alt. Det ikke nødvendig å være jakt. Det mye rart man har lyst til å gjøre, som man bare skyver foran seg. Ja. Så fikk jeljakta, fikk fatteren hjerneslag. Ja. Fra fullt rørlig ene dagen til rullestol omtrent dagen etterpå. Ja. Det var vel sparket jeg trengte, og det tror jeg litt viktig. Tenk over at livet går fort, så det greit å... Du må gjøre noe ting I livet ditt, vet du. Man kan ikke bare... Selv om det trivelig alder, så det greit å se noe annet også. Så da jeg ville til Sajan, da. Men jeg ville jo ha mine kamerater, da. Men de ville ikke dit, da. Så første året da dro vi... Vi bestilte tre dager etter fatteren var dårlig. Da sa jeg noe bestille, så var det bare å bli med, så ble det Kanada. Så vi var der først, men noen år etterpå så fikk jeg lurt meg med en kompis som hadde tenkt det samme han også. Fikk litt spark bak han også med noen greier, så fjellets mann det også, så han... Det kan du snakke med. Det var den Tommy. Ja. Så det var ekstremt artig at han var med. Og da knallet vi dit da. Dette var jo før Facebook og sosiale medier, så vi visste jo ingenting. Vi fikk en folder med tre sider, med bilder. Så vi visste ingenting egentlig. Vi kom dit med noen svensker og ja, en fra Sandnes, og den turen var en spesiell tur. Helt nytt land, helt nye områder, nye jaktopplevelser og nye kamerater. Han ene fra Sandnes som var med, han flyttet faktisk til Alvdal etterpå. Så han bor på Alvdal. Så det var litt artig, ja. Han, jeg kan ta den historien, han skulle flytte, for da kom han og det var Trøndelag og jakta ræv I påske. Så ringte han og sa, jeg må komme innom nå, så vi skal badestamp på litt sånn drikkekveld. Og så han jæklig flink til å drikke akevitt, da. Det vises på han med en gang. Nei, så sa vi bare... Ja, det litt som en trubadur nå, rett og slett. Skulle nesten tro han var trubadur. Han jo flink til å drikke med dårlig til å tåle. Nei, så sa vi badestampen om kvelden, og så sa han, her trives jeg, sa han. Det var liksom 20 guldegrader, tror jeg, og stjerneklart og fullmåne. Her var det fint, sa han. Ja, ja, nå flytter gitt da ut, sa jeg. Han jobber på sjøen, da. Så sto vi opp dagen etterpå, så ser jeg han sitte og ser på nettet. Han satt og så på togtider om de ikke hadde kommet seg til sjøen I Fradal. Ja. Det går med togtider, ja. Så. Da gikk det 4 dager, så ble nabohuset ledig. Så sendte jeg melding på han, bare, jeg trodde det var bare på tull, så sendte jeg at nabohuset ledig, du kan komme. Så gikk det 2 timer, så kom det. Hold av huset, jeg kommer. Før 17. mai så hadde den fløttet Alvdal. Det moro. Ja. Men du ser jo snart Sibir, så det virker som en sånn 5-stjerners lodge dere satset på. Nei, jeg skulle tro vi var I Trøndelag. Nei, så fint er vi I Trøndelag. Nei, ja. Nei, dette vel ordførerboligen I Renneren, ikke det, Linda? Nei, for takk, Alvdal. Nei, vi startet jo langs Jeneseelva. Ja. Jeg husker ikke langt innover, vi kjørte den før vi hadde leir, hovedleir da. Ja. Så kjørte vi ut av de fra Jeneseelva og vart med guidene. Mm-hmm. Så der vart jeg og Tommy dro opp I hytta der, lå over der. Høtta? Høtta, ja. vi kan si det sånn at den dro mus, for om natta så kom det 20 centimeter snø.
Jeg tror vi aldri har sett så mye mus inne I hytte før. Selv ikke når jeg var nykonfirmert. Så det var en ganske søvnløs natt, for å si det sånn. Vi lå på noen trebenker, gjorde vi. Og... Men det var jo en spesiell opplevelse. Ja, ja. Det jo noen kjempe på. Ja, det, turen der glemmer jeg aldri. Det ser ut I hvert fall her da, som at det var noe resultat også. Ja, det var først, det var jo snøet der, ser dere. Så det der, vi gikk jo opp I 30 varmegrader om natta, så kom det jo snø, så det skiftet fort, litt som her. Så det ble jo vellykket, og denne jeg hadde drømt om I mange år da. Ja. Ibex, så ja, jeg var jo en glad mann, for å si det sånn. Men var jakta, liksom, var det sikkert jakter der, og ja. Det å smyge seg inn? Det var kikkert og smygejakt, var det, så han, guiden, ble litt utålmodig, for jeg lykkes ikke så godt når jeg var I Kanada, så jeg hadde bestemt meg at turen her skulle I hvert fall ikke kløne bort noen sjanser. Han var litt som, mente vi skulle vente og finne en som større, men jeg bestemte meg at nei, jeg skal ha denne, så jeg stakk av ifra guiden og skjøt den selv. Og så vet jeg, du nevnte jo, når vi kikket på reinspillene I starten der, at du hadde noen østerrikere over på reinsjakt, og du tar neste bilde her, så det ifra Dokva og gjengjelt tjenesten, skal jeg si, I Østerrike I høst? Ja, her vi I Tyrol, eller I Silertal, det vel byen utenfor. Mm-hmm. Sitter jo om Terje, kan jeg ta noen gode kamerater da, vet du, det jo gode kamerater, det jo bestandig godt å ha. Ja, det bra. Det blir gode historier da, vet du. Ja. Så jeg og Terje, vi camper jo mye opp da. Ja. Så vi kjenner jo hverandre litt for godt da, ifølge enkelte. Så vi skulle jo uten tur, vi skulle på jakt da. Ja. Så kom og hentene, han satt sine I bilen da, så vanlig så han jo, Terje jo verdens mest distre mann da, det jo liksom... Så jeg gikk ikke lenge før han hadde glemt noe, så han måtte jo hjemme til å hente den, så jeg måtte jo snu da. Og hente, han skulle hente gensen sin, han skulle hente. Dette gikk jo I stund, og han kom jo ned og satt seg I bilen, og jeg synes han var så flir han, så sa jeg, for noe? Nei, det var ikke noe, nei, det var ikke noe sånn. Så gikk det litt rent, så begynte han bare å flire, vet du, så... Ja, men, hva det for noe, Terje, sa jeg. Nei, faen, jeg må bare seire, vet du, sånn. Ja, men du vet, I går skal, så tok jeg jo kjæringen hos et glass vin, sånn, og ble jo litt sånn yksen, altså to han, så de skulle noe liksom kose seg. Og kjæringen, hun jo litt romantisk da, litt mer enn Terje, tror jeg, for hun hadde funnet ut at hun skulle kose seg med, måtte ha telys. Telys ved senga. Så maden Terje hadde jo disket opp med telys og greier, og fått fyrt på dette, vet du, og... Ja, og sikkert, ja, da gjorde de det de måtte gjøre da, for at denne greia skulle gå over. Og så, og det, han hadde jo ikke tenkt noe over det da, at dette der var noe, det var noe sånn spesielt. Og det var det tydeligvis ikke da, for de kom opp at de skulle hente genseren, så hadde de fått sett seg T-lyset, og det var knapt I grop til T-lyset, sånn. Så jeg tror han ikke noe utholdende enn deg. Bare så vidt veken var svart, tror jeg. Ja, ja. Så jeg tror han har tent fyrstikker etterpå bare. Altså, jeg synes det en sånn gjenganger da, på så Sibir og Østerrike, det fjell. Ja, det fjell. Det hvis du skal rese fra fjellet I Alvdal, så må du finne deg noen fjell som fine her, liksom. Men vi kommer jo bestandig tilbake til våre fjell. Det jo litt det som fint med å rese også. Det trenger du ikke bare å jakte for å rese. Det du ser hvor fint du har hjemme. Det noe, hvis du, for å være litt seriøs, så det jo, hvis du ser nyheter I dag, så skjønner vi... Jeg tror ikke helt vi vet hvor godt vi har det. Og, ja, vi har det ekstremt bra, og vi har... Veldig, veldig fin natur vi må ta vare på her vi bor. Ja. Og jakta I Østerrike her, det et bilde der, skjønner som det ble games bak? Det ble games på oss alle tre. Vi var tre stykker, og Jan, Terje og Tommy, så det var veldig artig at vi dro da. Ja. Så vi hadde en ekstrem fin tur da.
Skulle egentlig ha visst en annen trofevegg der, men den tror jeg vi dropper for noe. Han hadde en litt, vi kan ta den litt da, sånn litt kjapt. Den der guiden der var en litt sånn eldre type. Han, inne i jakthytta hans der, så hadde han jo 20 dametruser og BH-er hengen. Hva trofeen hans dette, altså? Det var støv på dem, så jeg tror det var gamle historier i stort sett. Jeg tror jeg har sett seg bildene til andre som har vært der for mange, mange år siden. Men i hvert fall så drakk vi jo grappa der, så sagt, så det ble jo litt god stemning. Så vi fant ut at vi skulle jo fylle på den der trofeveggen, så det siste vi gjorde der var at en Terje lurte til å se bokseren som han hadde brukt i 2 dager og hengt opp på trofeveggen, så jeg tror han ble litt høvløs når han skulle begynne å skryte neste gang. Og så ikke like delikat ut den som der stringtrusene som mange vil si at også, i hvert fall. Hvordan den her games-jakta? Det er kikkert, og det jo noe motpakket å finne her, ser jeg. Ja, det var det. Vi kjørte opp der, og det var rene flåklypa veien. Det var at liksom svinge 2 ganger for å rygge og svinge 2 ganger for å komme og gjøre med svingene. Ja. Så det var ganske heftig. Vi kjørte jo høyt da. Ja. Så vi startet jo jakt ifra jakt. Vi kjørte opp av den jakthytta der. Mm-hmm. Men vi jaktet jo på over 2000 meter da. Ja. Så det var ekstremt fint da. Ja, ja og så er det jo... Det er noe fast, det skjønner jeg at du har med ibexen, og det er jo et eller annet som, jeg er jo heldig på å kjenne litt på vekk som er, det er et eller annet med gjeteren, ja. Uten at jeg kan se hvorfor. Huset før så sa jeg at hest og gjet er det verste jeg vet, men det er liksom, de gjør seg jo på veggen, det er spennende å jakte på, det er jo fjelldyr, så det, men vi jakta jo oss opp i fjellet der. Vi fikk jo plutselig så turister, vi kunne ikke skjønne hva de gjorde så høyt oppi der. Nei. Men vi skjønte jo det når vi kom over neste fjell, for da kom det jo en gondol derifra liksom. Så, ja, sånn. Så da ser vi den villmarka igjen da, ja. At hvor tilgjengelig fjellet er der. Ja. Veldig bra. Yes. Vi skal begynne å runde av etter hvert. Magnus, du kan begynne å gjøre deg klart og spille en låt for oss. Begynne å gå inn for landing, som sagt, og jeg var inn på deg i start. Du har... skrev vi mye fint, og du nevnte jo en tv-serie helt til starten her som vi lager i lag, som heter Jegertoner. Stemmer. Og litt av konseptet, en del av konseptet på den tv-serien, det at på god del av turene våre, så prøver du i slutten av med å oppsummere opplevelser av turen i en låt, som rett og slett skrives på din tur. Og en av de låtene som stammer derifra, og som... jeg har virkelig trykt til mitt hjerte, og jeg vet at det er mange med meg som har gjort det, og det er en sang som heter nettopp Jegertonen. Du kan få vurdere om jeg beskriver den rett, da. Men det er jo et eller annet med, det er jo mye jegere i salen, og jakta er jo helt fantastisk, men det er ganske vanskelig å forklare. Det er litt samme som kjærligheten, at den kan liksom ikke beskrives helt med ord, da. Den må oppleves. Og den opplevelsen av en, og følelsen av en, og tonen som er i rommet når jegere samles, og vi kanskje er stedet på høtta, eller kanskje er vi i et fjøs på Alvdal, så ligger den tonen der, og du kan jo kjenne på den, og du kjenner igjen den når du er der, og når stemningen er der, og det, den låta synes jeg beskriver det på en så god måte som jeg, det er jo å forestille meg at det er mulig i hvert fall. Jeg tror ikke jeg trenger å si noe mer indian. Det var veldig fint det. Jeg er tonen, ja. Tror ikke du har noe lyd på gitaren? Vi ser gjennom glaset vi sett ved at natta henger tung over blikkstille vann. Igjen er vi samlet rundt bordet, men det er det for siste gang. Det er varm inn til beinet av flammen, stolt inn til sjela, fordi her har vi laget sammen.
jager tonene fri. Det bringer en kube, det knitrer I takt. Her finnes ikke hovmot eller forakt. Jager tonen I rommet. Den søvn kan vi gi, den søvn at vi har. Latt lidenskapen bli livet. Jager tonende klar. Og vi tror på et liv før I døden. Vi har bare ett, og vi skal ha effekt. Men treffer vi Herren I himmelen, skal vi fortelle både fyldig og bredt. Om røy og tiur, om treff og bom. Jo, alle mine neiler og dem som ikke kom. Om håpløse situasjoner. Om forfagre flammende fossebrus. Om øst av vins invitasjoner. Det elsker I fjelluftas rus. Så jeger venner, søng din sang. Løft opp ditt glass, blant manna blir land. Ja, jeger tonen I rommet. Den søvn kan vi gi, den søvn at vi har. La lidenskapen bli livet. Jager tonen I kallet. Ja, jager tonen I rommet. Den søvn kan vi gi, den søvn at vi har. La lidenskapen bli livet. Jager tonen I kallet. Takk. Da synes jeg vi skal først og fremst gi en stor applaus til fantastiske Simen Stegen. Og selvsagt igjen tusen takk til Søbergård og til Alvdal Jægerfisk som har invitert oss og gjort det mulig for oss å få lov til å komme hit og ha et trivelig dag med dere. Det var altså Simen Stegen ifra både I og på Alvdal, når sagt. Alvdalspatriot. Ja, absolutt. Og det kom jo spark der da, til tynsettingene og litt sparking mot Rendalen også. Det. Ja, det var veldig hissig på sparking mot Rendalen, men det har jo med at ordføreren I Rendalen satt på rad nummer to. Ja, og det synes jo, jeg må si, jeg synes Arteplappen Simen er en meget oppegående kar, og utvilsomt også en døktig jeger. Og den her historia rundt skadeføring altså det jo ja, det var vi litt inn på I praten der også, Simen jo en og det jo mange med han rundt om hele landet men den kompetansen og det som bygd av erfaring der over noen ganske mange år, men tross alt til det kaller vår generasjon jegere, synes jeg det viktig å både fortelle om og tenk på, for det kan vi være litt stolt av alle ihop. Absolutt. Så det. Men vi skal gå inn for landing for alvor, men før det så må vi jo takke de nyankommende Patreon, som sikkert har ville ha hørt både Patreon-episoder før veka, og kanskje sett nye episoder av Jegertoner, som nå kommer ut hver søndag for jaktlaget. Yes. Så vi starter på toppen og sier tusen hjertelig takk til Helge Pettersen, Therese Mo Øye, Christian, Sandra Tamnes, Hans Nilsen, Espen Engelsdal, Alexander Milde, Stein Runo Ringstad, Hans, Magnus Ersfjord, Pål Stornes, Marius, Oddne Haga, Oskar Mekin, Frank, Roger Hasselvold, Dag, Ole Håkon Sætre, Mathias,
Ellen. Espen Hansen. Jørgen Grande. Andreas Engen. HS. C. Og Magnus Ler Grøset. Og Trond Steinkjer, tusen hjertelig takk til dere. Og det er jo, her er jo noen gode tips på det, for at jeg har lett meg fortelle at det noen som har lyst til å ha ordet i Petrin til oss, men ikke har tørsa og eller ikke ville, fordi at de vil ikke ha navnet sitt opplest. Nei. Og det er jo ikke farlig å få navnet sitt opplest i Jegerpodden, for det første, men... Det er ganske mange som har fått det. Ja, det er ganske mange som har gjort det før deg, og hvis du lærer ikke vil, så går han som C her da, eller HS, eller eller Mathias, trenger ikke å ta hele navnet i folkeregisteret hvis du ikke ønsker. Neida. Det er et tips. Eller et fiktivt kallenavn eller noe. Ja, ja, ja. Bare ikke bli for mye grovskryt i navnet, så leser vi stort sett opp. Jeg tror vi runder av dere, så ser vi som vi bruker å gjøre, runding til neste gang. Vi høres. Tusen hjertelig takk for at du valgte å bruke litt av tiden din på Jegerpodden. Sjekk ut jegerpodden.no eller din favoritt podcastspiller for enda mer innhold og flere episoder. Følg også Jegerpodden på Facebook og Instagram, og ikke minst, husk å fortelle alle gode venner, familie og tilfeldige forbipasserende om Jegerpodden, slik at vi får spredt glade budskap videre. Vi høres.